Det er første gang et dukkehjem blir produsert på Kilden. Teateret er bearbeidet og regissert av Harry Guttormsen. Du er glad i maskerader, er du ikke? Spesielt når det er så mange morsomme forkledninger. Teateret er basert på litt nyere tider, men er også det originale fra Henrik Ibsen sitt verk. Det er ikke modernisert voldsomt mye. Det er, hva heter det, veldig mye av teksten som er original, men den er satt inn i en annen setting, og vi har kanskje fokus på kanskje mindre sånn ærebegrep og sånne ting som kan være i den originale, og åh, du er så slem, og at man er nødt til å ha en undersøkende forhold til verden, og ta ansvar for sin egen skjebne. Og jeg ser ikke at det tema vil gå ut på dato. Tilbakemeldingen fra publikum har vært stor. Det er i hvert fall at det er god respons, at folk liker det. Altså, vi har jo til og med ungdommene med oss, og det er jo ganske fint da. Det er jo ikke en selvfølge. Det var en gutt på 13 som lente seg over gelendret i dag for å si det var kjempebra med full entusiasme. Og det er liksom, hvis vi har truffet en gutt på 13 da, så kan vi liksom, og han har vært med på historien og fulgt denne historien om det å bli seg selv, eller tørre å stole på seg selv. Det er det håp for verden. Da, det er det håp for verden.